Hei, velkommen til dagens videovitamin, og dette her skal være det som får deg til å ville komme I forelesningen 29. august 2011. Her det sånn at vi skal ha mange temaer I dagens forelesning. Det første vi skal jobbe med, det blogg, og vi kommer til å bruke bloggverktøyet WordPress. Vi kan enten gå inn på blogg.hioff.no, som Høgskolen I Østfold sin bloggserver, eller man kan gå på wordpress.com. Du kommer til å få lov til å bruke hvilken bloggtjeneste du vil til dine blogger, men vær klar over at på eksamen så det WordPress du eventuelt vil bli testet på. Vi skal også holde på med mikroblogging, både I Twitter og på Facebook. Så det veldig fint om du har med deg et bilde. Hvis det ikke finnes et digitalt bilde av deg på nettet fra før, så det fint om du har med det. Hvis du ikke har et bilde, så skal vi nok hjelpe deg å få tatt et bilde. Vi skal også gå inn og lære om OneNote, Microsoft OneNote. Og OneNote, det Microsofts best bevarte hemmelighet. Det et notatprogram som hjelper deg å føre notater og oversikt over notatene dine, både for deg som student og både for deg som lærer, altså de forskjellige rollene dine. Jeg tror de fleste kommer til å bli nyforelsket I OneNote når de får prøvd det, så vær klar for en god gjennomgang av dette. Så skal vi installere programvaret for de som ikke har gått for å bruke standard-PC-en. Vi skal gjøre klar PC-en slik at den fungerer på Høgskolen I Østfold. Vi skal installere en del programmer. Det kan man enten gjøre på skoleprog.no. Her har vi lagt ut mange av de programmene som vi kommer til å bruke I løpet av semesteret. Det finnes også på lokalnettet. Og vi kommer også til å gå ut på noe som heter ninit.com eller ninite.com. Det en tjeneste for å installere mange programmer samtidig. Så alt dette skal vi gjøre på forelesningen til mandag. Jeg håper du kommer. Vi ses. Hei!